Hey, what's up you guys? Nå sitter jeg ute. Jeg på Magna Radøy ute der. Jeg sitter på en kai. Og jeg glemte solbrillene mine inne, så det er lyst. Og det er kaldt. Vi er på påskemiddag. Det er første påskedag. Og det er snart slutt på påsken, som jeg sa i går. Forrige video. Jeg har hatt en veldig fin påske. Jeg har bodd hos Marius. Jeg har kost meg veldig mye, spist veldig mye snop. Som jeg mest sannsynlig ikke burde ha gjort. Så nå er jeg dritkvalm. Nå er vi på middagsbesøk hos bestevenninnen til mamma. Og det er veldig koselig. Vi har fått god mat og sånn. Og så skal vi sikkert snart reise hjem. Klokken er sånn 6 nå, tror jeg. 18. Jeg har vondt i halsen. Begynner å bli syk. Ja, jeg sitter på en kai, eller en sånn havneting, sånn Magnar fiskeri. Magnar, ja, jeg vet ikke hva det er. Magnar er et navn, ikke? Magnar, ja, whatever. Ja, første påskedag. Og påsken er som sagt over. Så godt sånn. Og ja, jeg håper dere hadde en fin påske. Og kos dere, spis mye snop. Ja, det var egentlig det. Nå kan jeg egentlig gå inn i nytt av solen, som ikke er overskyet. Jeg sitter med en container forresten, det er for den blå bakgrunnen. Jeg håper ikke jeg holder på å falle fra hverandre. Ja. Jeg vil kjøpe hytte her med det stor. Stor faktisk. Oi. Det er sånn drikkast. Ja, sorry at håret mitt ser litt sånn. Det er ut. Det blåser sånn kjent med. Great, ha det bra.